Hvem er det som kommer nå I dag? I dag kommer vi til å trekke på smilbåndet. Vi kommer nok til å le litt, for vi har en stand-up på gang. Nils Ingar Odne, han sitter der. Woo! Halla! Du kul, eller du kul? Jeg kul! Hvor kul? Jeg kjempekul! Yeah, og nå jeg I The Voice, liksom, og da tar jeg på meg street-looken. Yahoo!